Det har vært veldig spennende å samtale med dere jenter i løpet av disse programmene, hvor vi har ønsket å sette et fokus, og et positivt fokus, på dette med kvinner, sex og samliv, pornografi, hva slags forhold vi har til hverandre. At vi ønsker å være andre type damer enn sånne som Real Housewife og disse som slåss og sier så mye stygt om hverandre. Vi ønsker å være kvinner som snakker pent om hverandre. Vi ønsker å være damer som ikke misunner hverandre, men som heller fremsnakker andre. Og at vi respekterer at vi er forskjellige, og ikke forventer at alle kvinner skal være akkurat som det vi er. Og det er klart at vi lever i en moderne vestlig kultur, og norsk i dette tilfellet Norge, hvor vi ser at det er ikke så lett som det kanskje var i gamle dager. Alle bodde i hver sin landsby, alle fant seg en eller annen mann. Man giftet seg når man var 17, og så døde de når de var 100 eller 80 eller 60 eller hva. Man holdt sammen hele livet, og det var på en måte ikke den omflakkende tilværelse som vi ser mer i dag, og kanskje ikke de samme pressfaktorene heller på et moderne liv. Derfor så har vi tenkt nå å snakke litt om dette med sex og samliv i det moderne, og jeg må jo henvende meg til deg, Beate. Du er jo så dyktig, både seksolog og familieterapeut og homopat, og en kvinne som er velrespektert i landet vårt, for nettopp å snakke om mange av disse veldig, veldig viktige temaene, som du er veldig blønt og ærlig og tar opp. Hva slags råd vil du gi til kvinner og menn? Oi, det var takk for gode ord forresten. Hva vil jeg gi til kvinner og menn? Hvis jeg skal være helt liksom, bare litt liksom morsom, så vil jeg faktisk si å hjem og kyss. Og det høres kanskje litt rart ut, men faktisk at det å kysse, det øker oksytocinet som binder par, og gjør faktisk par tillitsfulle til hverandre, og ikke minst trofaste. Sier du det? Det sier jeg. Og det er jo derfor prostituerte ikke kysser, fordi at på grunn av at det binder deg til den partneren din på en veldig god måte. Så når jeg på en måte sier deg hjem og kyss, så ser jeg med et glimt øye, men så mener jeg rettelig alvorlig. Fordi at, men du skal ikke ta sånn kjønnsløst kyss da. Du trenger ikke tunge heller, som ungene sier. Men det å holde hverandre i hvert fall tett i 6 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det kan gjøre underverket for paret ditt. Så egentlig sånn, helt... Dokumentene mine som sitter her, og det er noe som skjer på, hjem og kyss. Det er i hvert fall noe som binder paret, for den fantastiske hormonen oksytocin. Vi har en finsk forsker og seksolog som heter Osmo Kontula. Han fulgte mange par i 8 år, fra 2005, for å se hvem som holdt sammen, og hvem som gikk fra hverandre. Og hvem som var de lykkelige, og hvem som ikke var de lykkelige. For å få et grunnlag faktisk for det du spør om. Og det som var så fint, at de som var lykkelige, 60% de kyssa hverandre hver dag, mot 14 som ikke gjorde det. Det som kom frem som det viktigste, det var samhørighet. At de følte seg sett og respektert den andre, og ikke minst en god kommunikasjon. Det andre var nytelse, seksuell nytelse, som de her var veldig opptatt av, og at de hadde et veldig bra par. Og det var de som holdt sammen også. Så det jeg tenker, kommunikasjon, god kommunikasjon. Har du et bra kommunikasjon og blir anerkjent den du bor sammen med, anerkjennelse er kjempeviktig. For den vi er sammen med, livsledsageren vår, det er jo den han eller hun som er identitetsbekreftende i forhold til hvem vi er. Når vi er unger, så er det på en måte opprinnelsesfamilie, det er søsken, det er venner, det er utdanning og sånn. Men når vi blir voksen, så trenger vi et menneske til å se oss i gode og onde dager. Eller den dagen som vi blir bort, så er vi ikke på en måte uvesentlig for noen. Det er noen som vet hvem vi er. Og det er derfor, jeg kan bare si, for ordet livsledsager er det vakreste jeg vet. Det er å gå ved siden av og se hvem du er. Jeg synes det er et paradoks, det der at man, seksologer i Norge, forteller om det, at det er jo, som vi også har snakket om sammen også, dette at det er jo voldsomt til fokus på sex.
samleiestillinger og lår opp og lår ned og inn og ut og alt dette og voldsomt så viktig det er og sånn, og veldig, veldig kanskje av pornografisk art, men eller mer liksom, ja, dette voldsomme da. Men samtidig så ser man jo nettopp at i et land som Norge, hvor kvinnen selvfølgelig jobber ute, hun er utarbeidende, hun er hjemmearbeidende, hun strykker skjorter til sent kveld, hun liksom jobber hele, og for de som har små barn, for eksempel, det er et ekstremt arbeidspress. Man har ikke lenger en nanny, eller sånn som det er i resten av verden, at du har en som i hvert fall tar gulvene for deg, så du slipper, men du er din egen skurekone, du er liksom, alle de rollene skal du ha, og på slutten av kvelden skal du da være fristerinne og alt, og at kvinner er jo mye svakere også enn menn fysisk, og i Norge er kvinner 70% mer sykemeldt enn menn. Så det virker som hvis det forventes av oss kvinner at vi skal være menn, så klarer ikke vi å bli menn. Vi er et annet kjønn. Men så er jo denne statistikken som viser at Kristin Spissen har fremhevet det, og for meg, jeg synes det var veldig interessant, hun sa at 42-43 år inn i parforholdet, så slutter så mange rett og slett å ha sex. Altså man må slutte å ha sex, og det er bare skrikende unger. Og så begynner den separasjonsfasen, man slutter å kysse, man slutter å ha nødvendig. Altså, jeg som er så glad i filmens verden, liksom, hvis man ser til Bollywood, det er ikke sant, hvor de holder på i 1,5 time, de er jo ikke nær hverandre gang, det er bare ding, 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 ding. Men, altså, det er hele tiden bare den nesten kysse, ikke sant? Men aldri helt, i 1,5 time kan du sitte og se på, det er jo en fantastisk magi, og det er jo sensuell dansing, og det er jo bare mager, uansett om du er sixpack eller ikke, hvor de virkelig dyrker skjønnheten, og det kvinnelige og det feminine, det er kanskje noe vi kunne gjort litt mer av, og hatt den hverdagsmagien. Mm. Først så har du jo på en måte, vi har jo forelskelsen som gjør på en måte, som også ofte er mye kjemisk, som vi sammenligner med snemani, vi er nesten litt gal, vi ønsker bare sammen andre, og har sex, og vi holder på liksom her, det er jo for at vi skal forplante oss og komme oss videre i livet med barn og avkom. Men så går jo forelskelsen over i en annen da. Først største skilsmissestatistikken er foreldre med barn under 3 år, for de har ikke tid. De som du sier er så sliten hele tiden. Og på en måte, og seksualiteten sitter jo i hauet, som jeg sier Trøndelag, ikke mellom fotene, og det er et overskuddsfenomen. Du må overskudd for sex. Ja. Og folk som sier i reklamen, som sier, vente til fredagen. Da på fredagen er jeg så sliten, for jeg har jobbet hele uka, og så skal han hjelpe meg å ha taco i pizza, så kan du se på denne gullrekka, og så er jeg så sliten at du nesten at den ikke ser ut av hauet. Så jeg bruker å si til par som sliter seksuelt, aldri på en fredag. For det er faktisk det du må gjøre når paret sliter seksuelt, så må du faktisk sette av tid til seksualitet, samme som du med trening, som du går på jobb, andre ting, fordi at for å sette seksualiteten på dagsordenen, så blir den borte. Og så sier jeg, men blir ikke spontaniteten borte? Nei, den gjør faktisk ikke det. Fordi at hvis du er sliten da, så kommer mannen og tar på deg, og så trekker du deg unna, ikke sant? For du er redd for all intimitet, du er redd at det skal ende i seksualitet. Så det er også for mange menn som er slitne. Så du, til slutt så unngår du partneren din, for du er så redd, jeg orker ikke, som du sier, jeg er så sliten, jeg orker ikke sex. Men hvis du bestemmer deg for en dag da, for begge to er kanskje mest opplagt på lørdags formiddag eller onsdagskveld, eller, så kan du faktisk begynne å glede deg til den kvelden, og sende kvelden litt sånne meldinger, og litt sånn, vente til onsdagen, og få tilbake litt spenning og erotikken og sensualiteten. Ja, for en ting jeg synes rundt dette med seksualitet i parforholdet, det er jo det at, ok, look, vi tenker veldig nøye på hva vi skal spise, ikke sant? Man er opptatt av kanskje å holde seg sunn og sånn. Da er man veldig nøyaktig med å sette av tid til å, ikke sant, kjøpe de riktige grønnsakene. Og vi er veldig viktige for oss med karrierene våre, og det er så viktig å ta, at det skal være da overtid og alt, og at sjefen skal like det du gjør. Og vi er veldig flinke til å sette av tid, og for all del til ferien, og vi setter av, og nordmenn skal jo ofte hjem to på fredag, og alt det der som er irriterende for oss som bor i utlandet, for det er jo ingen andre som går hjem to på en fredag, eller Kristi Himmelfart, alle disse dagene, alle skal ha fri hele tiden, det er som i fridager, det er bare helt utrolig. Men og rettigheter til sykemeldinger og alt mulig som folk passer på å ta mange ganger, og alt det der. Men så kommer det da altså til seksualiteten og parforholdet. Nei, da skal alt gå av seg selv. Og det er liksom, nei, føler vi ikke for det. Og så liksom, nei, da skal vi bare sove. Men så jeg mener, med alle ting så må man sette på musikken, og med alle ting så er det et valg. Og det etterlyser jeg, for det føler jeg mye mer av i tredje verden, eller hva man kaller den tredje verden da, der er kvinner veldig bevisste på.
hvor viktig sex i et parforhold. Snakker du om afrikanere, veldig vanlig, de har vært gift i 25 år, de har sex hver dag. De lurer på om det noe rart med det, don't you, liksom? What's wrong with you? Har dere ikke sex hver dag? Så de dyrker seksualiteten på en helt annen måte. Man ser jo tendensen også, trender hvor veldig mange norske menn og europeiske menn faktisk gifter seg ikke lenger, eller velger ikke disse isdronningene her i nord. Vi jo ikke isdronninger for ingenting, for vi bare utslitt i livet. Men liksom, man vil gjerne ta seg en russer, og man gifter seg med folk fra Thailand og andre steder. For da vet du at du får nummeret ditt i det minste, og så sikkert et godt måltid mat og sånn. Så liksom, det et eller annet med at vi har mistet noe av den kulturelle, den kvinnekulturen hvor vi dyrker sex, tipse hverandre på hvordan vi kan holde det ved like, tenker jeg da. Jeg tror jo det en konsekvens av samfunnet, at vi kvinner, vi skal være sånn superwoman på alle områder. Vi skal realisere oss selv, vi skal være suksessrike karrieremessig, vi skal være kjempegode mødre, følge ungene på alle mulige aktiviteter, for de drar jo ikke alene på aktiviteter lenger. Nå er jo faktisk foreldrene med. Ja, det et poeng. Og da er det veldig lett å nedprioritere det som en konstant, tror vi, faktor da, som hjemme. Han jo der uansett. Fordi at man har dårlig selvbilde og ikke fornøyd med seg selv, og da vil man heller ikke ha sex med partneren, for man ikke fornøyd med seg selv. Det har jeg opplevd i forbindelse med jobben min, at mange kvinner sier. At man eller liksom, bruker som unnskyldning. Men det kan også være at de ikke glad i kroppen sin. De vil ikke vise seg naken for den de sammen med. Så det klart at da blir det ikke så mye sex av det. Ja, så får du det fenomenet som vi også ser veldig sterkt i Norge, altså det eksploderer interessen for nigerianske prostituerte, og en eller annen helt utrolig grunn så stanser man ikke det. Man stanser ikke den type prostitusjon som fremelsker stort sett mørke kvinner, hvilket er betydelig av mange veninder fra Afrika og sånn. Nå sier det nesten vanskelig å reise inn til Oslo sentrum, for alle spør how much. Så det virker som om, jeg vet ikke om jeg har rett i det, for jeg ikke seksolog, men det virker på meg som det en stor andel av den norske mannlige befolkningen som også er veldig utsultet på den sunne seksualiteten. Og jeg tror det mye kvinner da, som det mye nei å få, altså. Og dermed får du også et voldsomt oppsving i sexmarkedet, som helt betydelig her, i mange av de norske byene. For det første så tenker jeg, som jeg sier, at egen seksualitet også er veldig viktig, altså onani, for det snakker om egen seksualitet og parseksualitet, og så må du veste hva som godt for deg. Hva du syns godt, og seksuelle fantasier, det på en måte, du må jo sette i gang driven i deg selv også. På en måte, det ingen som liker på en måte, eller kvinne eller mann som kommer inn og bare legger seg der. Jeg tenker, hva skal han ligge der for? Det er jo på en måte, du må jo vise litt engasjement, og så må du vise noe som skal bruke utstyret sitt. Og det vel noe som jeg sier det, at som du sier det, vi skal ha denne fantastiske holdningen som har i andre land. Vi snakker om seksualitet. Vi trenger ikke å bli personlig, vi kan være litt private og snakke om seksuelle fantasier, hva som godt, hvor er liksom erogene zoner, hva er det som tenner en, hva som avtenner på en måte, og hvordan lærer du på en måte å håndtere en penis, da? Hvordan lærer du å behandle på en måte en klitoris? Det er veldig mange menn som ikke vet hva klitoris er en gang. Ja. Ikke sant? Og da tenker jeg, og der sitter jo alle nervetrådene våre som har med seksualitet å gjøre. Vet dere at klitoris er det eneste organet på kroppen som er for lyst og nytelse? Så vi har jo skapt noen helt fantastiske greier. Det er ingen organ på kroppen som har én funksjon, bare klitoris for lyst og nytelse. Og da må man jo bruke det. Og tenke at hvis man tror at man er liksom inni skjeden, der er det jo ikke nervetråd, da har vi ikke født unger, det er jo noe å føde barn lær, hvis det hadde vært nervetråd, det er sånn og død. Så vi må jo tilfredsstille klitoris, det må jo være borte klitoris for at du skal ha nytelse. Vi har 8000 nervetråder, man føler at man har 4000 i penishodet, vi har en Ferrari mellom fotene, vi må bruke den, vi må ikke stå parkert i garasjen. Men du må lære det, og når vi snakker litt om pornografi her, så snakker jeg om at det er undervisning, kunnskap, informasjon. Du kan ikke bare lære hvordan du skal trø på en kondom, du kan ikke bare lære hvordan unger blir til, du må lære din egen seksualitet. Men vil du si der også, Beate,
at nettopp jeg kommer tilbake til det med at kvinner er overarbeidet, og at vi er fysisk svakere enn mannen, slik at det for, hvis det forventes oss at vi skal klare like mye som menn fysisk, så får vi det vi altså har, hvor vi er så mye høyere andel sykemeldt enn menn. Altså, hvordan skal vi få til det? Som du sier, det et overskuddsfenomen. Altså må kvinnen, hun, det et eller annet hun må gjøre også for å si, for å nedprioritere noe annet. Ja. Og jeg tenker på, du sier vi sitter og ser på gullrekka, hvorfor gjør man det? Hvem gjør det? Jeg har aldri sett en gullrekke, men nå kanskje jeg litt annerledes. Men som sitter og ser på Skavlan, har vi ikke hørt hans frekketer nok nå, liksom? Jeg kan ikke fatte at nordmenn gidder å sitte og høre på Skavlan, men jeg hører det det de skal gjøre en fredag kveld. Hvordan å skru av den fyren? Ja da. Og alle de frekkhetene han kommer med mot gjestene sine og alt. Går det an å få vekket nordmenn da til i stedet for gå ut på terrassen og sette seg med et glass vin og gjøre noe hyggelig med mannen sin og aktivt vekke dette? For du vet jo hva resultat. Altså noen ligger med mannen din, er det en som sa til meg. Spørsmålet bare, er det deg liksom? Jeg tenker litt på det her med opplæring i forhold til seksualitet. Og det jo veldig bra. Men jeg, kanskje det kunne vært en idé også å lære opp de unge til å kommunisere med hverandre. For jeg tenker at seksualiteten jo kanskje noe man skal oppdage litt sammen nå. At det kan være litt, man trenger ikke å vite alt. At det jo litt spennende å lære ting sammen nå da. Og ikke nødvendigvis vite alt, men at man må lære å ture det, snakke om ting og kommunisere om det da. Mm. Og det ene med at kommunikasjon kjempeviktig, men allikevel hvis ikke du lærer på en måte om klitoris og hvordan ting fungerer og sånn Line, så går de på pornografien, så får de et helt falskt bilde hvordan for eksempel kvinnekroppen fungerer da. Og klart, du kan jo utforske hverandre på mange måter, men du må veste på en måte hvordan ting fungerer og snakk om fantasier, snakk om tenningsmønster, forskjellige kjønn, altså vi har mange typer kjønn. Hvordan på en måte at alt riktig, og det veldig heteronormt også. Tenker jeg hvis du på en måte en lesbisk kvinne, en kvinne da, så får du lærer du på skolen hvordan du skal tilfredsstille en annen kvinne, eller på en måte i forhold til beskytte kanskje mot kjønnssykdom og heller. Så det liksom, vi veldig sånn, jeg skulle ønske vi hadde litt av den kulturen du snakket om fra Afrika, litt av det frodige, for seksualitet kanskje den det frodigste vi har, og vet du at det mest naturlige, og det går under søvn, mat og seksualitet. Det de tre tingene som går i naturlige funksjoner. Og på sykehus eksempel, det ingen som spør folk om seksualiteten. De spør hvordan du søver, hvordan du et, og hvordan du kjenner på do, og hvordan du har det. Ingen som spør om seksualiteten din. Men er dette en refleksjon? Ikke vet jeg, men nå har jo ikke jeg, vokst opp her. Og jeg må jo si at noe av den, kanskje, det er mye flott med protestantismen, kommer med mange fine ting med den. Men jeg synes at noe av den mer katolske og mer litt annen form for, også kristendom da, som jeg vokste opp med, man danset liksom i kirkerommet, og alle sto og klappet, og disse afrikanerne som vigler med rumpa, og alt er liksom til Guds ære i deres kultur. Så det er liksom, de har en helt annen i forhold til, og så kommer man hit og her er alt galt, altså ikke skal du ha røde negler, for da du undertrykt, mannsundertrykt, ikke må du ha rød lebestift, for da du også mannsundertrykt, ikke må du gjøre noe for å tilfredsstille mannen, og ikke må du være feminin, og ikke må du ha sex, holdt på å si. Og det er helt enig med deg, jeg vil tenke at framfor lyst og nytelse, bruker jeg å si, og tenke det, og bli kjent med den du er glad i, og jobbe det frem, og sette av tid til det, og være litt modig, og tør å snakke om det, og ta frem din kvinnelighet og ta frem din sensualitet. Det er kjempeviktig. Sensualitet er jo måten vi beveger oss på, måten vi møter andre på, måten vi tenker på hvordan vi er. Så klart at det er kjempeviktig å på en måte å ikke minst å bli bekreftet og sett og anerkjent av den andre. Og derfor skal jeg si kjøp inn med kysset da. Ja. Ja, jeg liker når du sier det, for det handler om veldig mye før det seksuelle. Det med godhet og snillhet og bli sett og gi hverandre et tegn at jeg er glad i deg. Ikke nødvendigvis alltid måtte si det, men bare vise med kroppsspråket, for det er jo ikke sant, en veldig mye større andel, altså hvilken holdning og adferd du har. Mm. Ikke sant, ikke alltid det du sier, men det at du byr deg frem og er snill og god. Mm. Og så får man jo kanskje lyst, kanskje mannen går ned og tar de skjortene, du har jo vært inne på det et par ganger. Da, det er jo en sånn, oi,
Ja, jeg står her og stryker for deg, kanskje. At man bare tar over en del av de rollene, sånn at man, kvinnen får litt overskudd. Da. Ja, fordi hverdagen sluker oss. Vi lar hverdagen sluke oss veldig, og så glemmer man å være snill. Man går kanskje og bjeffer litt i hverandre i hverdagen, ja. Og så kommer helgen, og så skal man lysse med sex. Ja. Eller kvelden, eller whatever. Og da er det vanskelig å bare skrype og bryte den. Ja. Og vi har flere broer gjennom høyre og venstre hjernehalvdel. Altså vi kvinner har mye kraftigere kontakt med følelsene våre enn det menn er. Menn har bare et par broer, og vi har 6 broer. Sånn at, jo, mat og sex, er det ikke det? Ja. Det er veldig greit. Får du til det, så er det fantastisk lykkelige parforhold. Det er mat og sex, altså det er veldig... Veldig enkelt, så når vi også er klar over at det er de to tingene som er veldig viktige, så vil jeg oppmuntre kvinner rundt om forbi til å bruke sin kvinnelighet. Og da vil jeg gjerne få takke dere alle sammen for en veldig spennende middag. Vi har nå spist nydelig mat fra Nordvegan, og det er veganmat vi har spist. Det er sunn og god økologisk mat. Vi har hatt en nydelig middag og fått snakket om mange spennende temaer som angår kvinner, og nå sist sex, samliv og parforholdet. Og så får vi da dra hjem og passe på at vi passer på parforholdene våre, er trofaste kvinner som gjør mye godt mot mennene våre, og at de også kan gjøre veldig mye godt mot oss, og at vi da kan få dyrke noe av dette fantastiske som nettopp gjør hverdagen så interessant og så spennende. Og kysse i 6 sekunder. Og kysse, ja. Ja. Jeg må kysse.